Hallo, velkommen til nytt webinar. Denne gangen så er fokuset høst 1-releasen, som vi hadde da på 27. september, som da var fredag før helgen. Det var en stor release med masse ny funksjonalitet og stor funksjonalitet, som kan endre mye av måten du jobber på. Så her er det mye interessant å ta for seg. Før vi begynner å trykke gjennom noen PowerPoint-slides, så vil jeg bare fort informere. Vi har jo en chat til høyre her inne i webinaret. Der kan dere stille spørsmål. Da har vi en liten Q&A helt på slutten, hvor jeg leser de spørsmålene som har kommet inn, og så tar vi og svarer de i plenum. Det er også en sånn en privat chat der. Hvis du ønsker å stille spørsmål som du ikke ønsker at alle skal se, men som vi her i Onyx fanger opp i etterkant av webinaret, så kan du gjøre det. Da vil vi ta kontakt med deg og svare på det du måtte lure på der. Så blir disse webinarene tatt opp, og de blir lagt ut på vår YouTube-kanal. Er det tidligere webinarer du også nå skulle ønske du hadde sett, så finner du også de der inne. Da er det bare å gå inn på YouTube og søke Onyx Work. Det er det beste. Søk du på Onyx, så får du mye Pokémon og greier. Søk Onyx Work, så finner du YouTube-kanalen vår. Og så vil jeg også bare be pent om, helt til slutt, når jeg avslutter webinaret, så får dere et spørsmål om dere vil svare på en liten undersøkelse. Det hjelper også å forbedre disse webinarene. Så hvis det er ting du, ja, hvis lyden er dårlige, hvis jeg skulle vise litt ting annerledes, bare gi oss tilbakemeldinger, så prøver vi å forbedre oss for disse webinarene. Og helt til slutt, nå er dette her det norske webinaret. Vi fortsetter med et engelsk webinar fortløpende etter dette webinaret. Det begynner klokka 10. Så hvis du ønsker engelsk, så kommer det om en time. Du har ikke kommet noen meldinger enda. Du har satt seg på at lyden er bra. Nå har du en siste sjanse til å skrike ut i chatten hvis noe skulle være gale med lyden eller bildet. Jeg tror alt skal være fint. Jeg håper på det. Takk, Finn Magne. Det var alt fint med lyden. Da setter vi i gang. Høst 1-releasen. Dette her er agendaen for webinaret. Nå tar vi først en gjennomgang av noen PowerPoint-slides med litt oversikt, sånn at du får et bilde først av alt på hva som er nytt. Så skal jeg ta 3 av de kanskje største endringene og vise de live i en demo. Og så er det denne Q&A-en på slutten hvis dere har stilt noen spørsmål i chatten. Er det sånn at det spørsmålet dere stiller er veldig relevant for akkurat det temaet jeg snakker om der og da, og jeg klarer å fange det opp her på min venstre skjerm, så tar jeg bare spørsmålet fortløpende. Men i utgangspunktet så samler jeg de opp helt til slutt. Ok, da skal vi starte. Vi hopper rett inn i det. Formular. Må beklage at noen av disse slides har litt engelsk i seg. Vi prøver også å forenkle arbeidet vårt med å lage en PowerPoint, og så oversetter jeg fra engelsk til norsk. Så her er det altså formular aller først. Vi har introdusert 3 nye formular, og de som er eier her nå, som sitter som en eierkunde, er nok ikke så godt kjent med formular. Det er helst leverandører og kontrollører som har et forhold til formular, men vi har også introdusert et formular for eierne, så her er det absolutt aktuelt for alle å høre etter. Så aller først, vi ønsker å være en plattform som åpner for alle typer jobber. Og vi har jo før vært godt kjent med at vi er gode på løfteutstyr. Men nå har vi introdusert et nytt formular som tillater for, som gjør det mulig å gjennomføre NDT-kontroller. Formularet heter NDT-rapport på kontoen, og det må aktiveres for å gjøres tilgjengelig og brukes. Og jeg skal vise litt mer i detalj hva det er for noe i demo. Vi har også gjort det mulig nå å opprette PDF-dokument på preventive vedlikeholdsjobber. Så hvis du er en utstyrseier eller en kontrollør som gjør vedlikehold på vegne av kunde, og du ønsker å levere et dokument til deg når du er ferdig med vedlikeholdsjobben, så kan du nå gjøre det via dette her nye formularet, som da er en servicerapport. Det må også aktiveres. Og så har vi et helt nytt formular, som heter stykklisteformular. Og det er hovedsakelig for leverandørene som leverer komplekse utstyr, sammensatte utstyr med overenheter og underenheter. For eksempel slanger.
vi ønsker nå å bevege oss inn i slangemarkedet og har introdusert dette formularet for å gjøre det enklere for leverandører å vise til kunden hva de har levert, sånn at du kan se ja, hovedutstyret, slangen og alle komponentene og delene som hører til i en oversikt. Så aller først, NDT-kontroller. Det ser sånn ut. Vi har introdusert litt ulike varianter av NDT-kontroller, som da igjen viser litt ulike oppsett på formular. Som jeg skal vise i demoen, så kan dere bruke standardvarianter, det vil si at ulike typer NDT-kontroller har ulike oppsett, eller du kan lage dine egne, og da kan du skreddersy de akkurat sånn som du vil, og rett og slett bygge opp dette formularet med akkurat de ulike egenskapene, som vi kaller det, der du vil. Og det skal dere få se når vi går gjennom, det er veldig interessant, måten du kan bruke dette formularet her på, til å faktisk egentlig lage deg akkurat slags formular og kontrollkort som du vil, til alle typer jobber. Et fleksibelt og dynamisk formular, kan vi kalle det. Serversupporten for vedlikehold, den ser sånn ut. Ikke så veldig mye å si om innholdet her. Det er jo et oppsett som kanskje er godt kjent, men det er litt annerledes enn en kontrollkort. Nå vil jeg bare si at når vi har kommet frem til disse her rapportene, både på NDT og dette vedlikeholdsdokumentet, så er det ikke noe vi her i Onyx har skreddet oss ut selv. Her har vi vært i kontakt med mange av våre store kunder og fått innspill og eksempler på hvordan en sånn rapport er i dag hos de, og tatt utgangspunkt i det når vi har lagt disse rapportene. Og stykkliste formular. Det er et formular som er kun tilgjengelig i Onyx Work, enten som en gjør en ordre, men som dere ser her på høyre siden. Om det ikke er for smått for dere, så har vi altså da informasjon øverst om leverandør og kunde, og så er det nedover da informasjon om hovedutstyret, og da underenhetene, for å gi en oversikt til kundene ved hva du har levert til dem. Så skal vi gå litt inn i ny funksjonalitet på tvers av alle applikasjoner, det som ikke er låst til enten Onyx Work eller Inspect, men for alt. Nær forfallsstatus justeres i forhold til intervall. Beskriv jobbklasse med jobbeskrivelse. Basedokument, det er denne her ene innstillingen på kontoen din, får nå endret navn til delt dokumentbibliotek. Produkttype endrer navn til produktklasse, og så har vi også introdusert noen nye kontrollkategorier som går på teleskoptrykk. Litt ulike varianter av teleskoptrykker. La oss ta en nærmere kikk på disse her funksjonene her. Start med nær forfallsstatus. Den justeres nå i forhold til intervall. Dere vet kanskje det at den har vært låst, og da, bare for å forklare hva jeg snakker om her, altså hvis du legger inn et intervall på et utstyr, for eksempel et løftutstyr som har sin 12-månederskontroll årlig, men så ønsker du også å ha vedlikehold på den annen hver uke. Det som er litt dumt da, hvis du har et intervall på 2 uker, det er at det ikonet som gir deg varsel om forfall, det vil alltid være gult. For tidligere så ville den automatisk bli gul hvis forfallsdatoen var 30 dager eller mindre. Så nå vil ikke det ikonet bli gult uansett. Den tar da hensyn til intervallet. Og da har vi lagt noen regler på det, så hvis dere ser nederst her på sliden, er det sånn at du har vedlikeholdsjobber som er da med intervall på 7 dager eller mindre, så blir ikke det ikonet gult før dagen før. Og er det en måned eller mindre, så er det 7 dager før. Og er det mer enn en måned, da er det 45 dager før forfallsdato. Så nå er det litt lettere å ha oversikten og kanskje ha et litt bedre forhold til dette gule ikonet og på vedlikeholdsjobber. Så det ikke alltid er gult på noen av disse her. Så, siden vi nå introduserer en ny rapport, det her NDT-formularet som også gir deg muligheten til å gjøre kontroller på drops og EX og så videre, så er det også viktig for oss å la dere skille på de jobbklassene som er på utstyret. For det kan jo være at et utstyr nå vil få flere jobbintervaller med samme intervallperiode.
Altså, du kan ha tre forskjellige pliktige kontroller hvor alle har 12-månedersintervall, men den ene går på løft, den andre går på drops, og den andre går på NDT. Da har vi introdusert jobbbeskrivelse, så nå kan du ved hjelp av de alternativene du ser her på skjermen legge inn informasjon om hva slags type jobb dette her er. Så per dags dato så er det predefinert, og det er disse alternativene du ser her. Men på sikt så vil man også se på muligheten for å utvide dette registret til å gjøre det enda mer fleksibelt, sånn at du kan beskrive de ulike jobbklassene enda mer, sånn som du er kjent med. Så har vi ny funksjonalitet i Onyx Work på det som er ordre. Nå, sammen med denne her nye det som vi kalte basisdokumenter før, som nå heter delt dokumentbibliotek, som også gjort det mulig å matche dokument mot spesifikt utstyr. Det vil si at det inne på disse dokumentene, for eksempel et originalsertifikat, som typisk ikke skal være med på alle mulige utstyr innenfor et produkt, så kan du nå si på det originalsertifikatet at det skal matche mot dette batchnummeret eller dette serienummeret. Sånn at når du lager en ordre, og ordren inneholder en ordrelinje med det produktet, og da det batchnummer eller serienummer, så vil det originalsertifikatet automatisk legge seg på det utstyret. Du kan også nå manuelt legge til dokument direkte inn i ordremodulen på ordrelinjene. Tidligere så måtte dette dokumentet ligge i det som førte basisdokumenter, eller da delt dokumentbibliotek, og så måtte du hente det derifra inn på ordrelinjen. Men nå vil du altså da kunne trykke inn på ordrelinjen og legge til dokument og bare laste opp direkte på ordrelinjen. Og så var det dette her eksempelet igjen da med originalsertifikat som da går, som er knyttet opp mot et serienummer eller batchnummer. Så kan du også gjøre det sånn at når det dokumentet da matcher mot et serienummer eller batchnummer, ja, da har det dokumentet blitt brukt til det det skulle, da kan du også automatisk fjerne det ifra dokumentbiblioteket ditt, sånn at du slipper å samle opp en haug med originalsertifikat som du aldri kommer til å bruke igjen. Videre i ordremodulen så kan du nå opprette underutstyr ved grupperte ordrelinjer. Som vil da si at når du lager, sånn som før, en ordrelinje hvor du lager en hovedenhet og en underenhet, så vil nå underenhetene bli opprettet som utstyr. Som vil si at hvis du leverer en ordre til en kunde som også bruker Onyx Work, så vil de få underenhetene som utstyr, som de kan søke frem og håndtere som egen utstyr. Du kan nå dele lenker til utstyr eller funn med dine kollegaer. Dette er en start. Dette er første steg i å gjøre Onyx mer til et samlested, hvor du kan kommunisere med kollegaene dine. Så nå starter vi med å introdusere muligheten til å dele. Og det skal vi se på med skjermbildet snart. Og så kan du også få en bedre oversikt. Neste punkt her, altså legg til underutstyr som kolonne i utstyrslisten din. Så hvis du er i utstyrsmodulen, endrer det tabellvisning, så kan du si at du vil se alle underutstyrene som utstyr i kolonne. Alle disse punktene her, de skal vi gå videre inn og se nærmere på. Så det er forbedringer. I releasen som vi hadde før sommeren, så gjorde vi litt endringer på måten å knytte opp underenheter til hovedenheter. Og da tok vi vekk den ene muligheten å gå fra den ene veien til den andre. Altså, det var kun mulig å starte på hovedenheten og så knytte til underenheter. Nå har vi gjort det mulig å gå inn på en underenhet og så si hvilke hovedenheter den skal være på. Så begge veier. Og så har vi lagt en ny standardvisning for de som bruker avdeling aktivt for å gjør det enklere å søke frem utstyr, så vi har lagt det som en standardvisning nå, sånn at du kan få opp de utstyrene som kun er aktuelle for din avdeling. Ok, det var litt detaljer, egentlig bare i en oversikt, for nå skal vi gå inn i hver av disse punktene. Opprett underutstyr ved grupperte ordrelinjer. Jeg har lagt en sånn en hvordan-video som ligger på YouTube. Den finner du på YouTube-kanalen vår selvfølgelig, eller du kan skanne denne QR-koden, så kommer du inn på den videoen. Så får du litt mer i detalj hvordan det fungerer, men for å prøve å vise litt her i et skjermbilde, så er det sånn at når du oppretter en ny ordre nå, så vil du finne en boks som heter opprett underenheter eller underutstyr. Så hvis du lar den være tom,
så vil ting være som før. Da vil underenhetene kun ligge som informasjon i kommentarfeltet til hovedutstyret. Men huker du av den boksen, så vil alle underutstyr bli opprettet som egne utstyr. Og det er litt greit å vite om at den ikke de får tukt av, for det er litt viktig at dere kjenner til hva, jeg vil si, hva konsekvensen er av å ha den hukt av er, så det er jo en beslutning dere må ta, at her har vi kanskje en kunde som selv bruker Onyx Work, de er interessert i å få opp alle underutstyrene sine som egen utstyr, da huker vi av her. Så hvis du sitter nå og tenker at jeg skulle ønske den boksen var hukt av, for det vil vi gjøre som standard for alle våre ordre, da tar du kontakt med oss på support, og så kan vi skru den på for ditt firma som standard. Det er ikke en funksjon du selv kan huke av og på som standard, men du kan si fra til oss, og så gjør vi den til standard for deg. Men sånn som i dag, så må du på hver ordre huke av den boksen der. Ja. Så deler vi lenke til utstyr eller funn med dine kollegaer. Inni Onyx Work, så vil du få en ny knapp på utstyret, som heter kopier. Og da lager du bare rett og slett lenken til utstyret på det heter klippbordet ditt, og da kan du bare sende den til kollegaen din. Og da er det sånn at hvis han har påloggingsmulighet, så kommer han inn på utstyret og kan håndtere det utstyret. Hvis han ikke har en pålogging, så vil han kun ha lesetilgang på det utstyret. Her har vi underutstyr i utstyrslisten vår. Rett og slett for å se litt bedre i et søk, hva er det som ligger på denne her hovedenheten. Og da kan du selv bestemme hvor mange kolonner du vil ha med underutstyr. Her ser du et eksempel på at man har sagt at vi vil ha 5 kolonner på underutstyr. Og da ser vi hvordan det ser ut på de utstyr som ikke har noe underutstyr, eller de som da har 1 eller 2 underutstyr. Og måten du setter opp det på, det er inne i visningen din. Så når du lager en ny visning, og bestemmer hva for noen kolonner du skal ha i tabelloversikten din, så velger du det i oppsettet der av visningen din. Grunnen til at vi har introdusert dette her, det er fordi vi beveger oss inn i slangemarkedet. Vi ønsker å gjøre Onyx mer attraktivt for de som også håndterer slanger. Og på slanger så er det komplekst. Der er det litt annerledes oppsett av utstyr enn det er på løfteutstyr. Du har mye mer komponenter på et utstyr, og det ønsker vi å synliggjøre bedre i utstyrsoversikten på den måten her da. Så beveger vi oss inn i Onyx Worker. Vi har gjort endringer i måten du gjør vedlikeholdsjobber på. Nå er det mer intuitivt og enklere å vite hva som er stegene i måten å registrere inn en jobb på. Så det skal vi se nærmere på i demo. Og så gjør vi også muligheten til å dele utstyr eller funn fra appen som jeg også skal vise. Så her ser dere et skjermbilde på hvordan det vil se ut nå når du starter en ny vedlikeholdsjobb. Nå er det mye enklere for de som ikke er så kjent i appen fra før å forstå hva som er prosessen i å gjøre en vedlikeholdsjobb. Du ser ganske kjapt at her er det 3 steg. Jeg må legge inn detaljer, så må jeg fylle ut en sjekklista, og så har jeg til slutt en status. Og nederst på skjermen så vil jeg alltid ha fortsett-knappen. Og som jeg kan vise i demoen, så har vi også noen mekanismer her for å gi beskjed hvis du har glemt noen informasjon innenfor noen av disse trinnene. Det kan vi se i demonstrasjonen. Og så har vi også denne her del-knappen i appen vår. Trykker du på den, så får du opp muligheten til å kopiere lenke, eller du kan kjapt bare hoppe inn i mail-appen og sende det som en mail på den måten der. Onyx Pick & Pack. Dette her er en applikasjon for de som er en leverandør, og som ønsker å plukke varer på lageret effektivt. Nå har vi gjort det mulig å legge til dokument på orderlinjen og i Onyx Pick & Pack, ikke bare lenger i ordermodulen. Det vil si, vi introduserte det i dag, eller på denne releasen. Men vi har introdusert muligheten til å legge det dokument både i ordermodulen i Onyx Work, men også i Pick & Pack. Ok, det var mye ny funksjonalitet. Ikke alt er like lett kanskje å bearbeide sånn i farten. Og de 3 tingene som jeg tenker kanskje er tyngst, de vil jeg gjerne vise dere i en demo nå.
Så da skal jeg vise dere hvordan vi nå gjør vedlikeholdsjobber i Onyx Work med hjelp av disse tre trinnene. Så skal jeg vise dere hvordan dere kan aktivere denne her NDT-rapporten, og hvordan den tas i bruk, og hvordan vi håndterer dokument på ordrelinjene. Hvordan et dokument kan automatisk matche med utstyr, eller hvordan du manuelt kan laste opp et dokument på en ordrelinje. Og da skal vi bare kjapt gjøre et lite sceneskifte, for da skal jeg hoppe inn i Onyx Work, eller nærmere bestemt Onyx Worker nå i starten. Sånn, og så må jeg bare ha dere oppe her på siden min, sånn at jeg får med meg hvis det kommer spørsmål. Sånn. Da vet jo dere at Onyx Worker det er en app. Men bare for å gjøre det enklere for oss å se den her nå i webinaret, så har jeg den i nettleseren min her. Det som jeg ønsker å gjøre nå, det er at jeg skal gjøre en jobb på en fallsikringssele. Her hos oss har vi en rutine. Vi skal sjekke fallsikringsselene våre jevnligt for å passe på at de er trygge å ta i bruk når vi skal ut og klatre. Så her på toppen så har jeg en fallsikringssele. Når jeg skal ta en ny jobb på den, så swiper jeg bare med fingeren, og så trykker jeg på ny jobb. Dette her er fortsatt det samme som før. Så får jeg opp valget om jeg vil gjøre en forebyggende jobb eller en operatørjobb. Jeg vil gjøre en forebyggende jobb, og jeg skal bruke denne her sjekklisten her. Og etter jeg har trykt på den sjekklisten, så kommer jeg inn i dette nye designet i måten å gjøre en jobb på. Og da er trinn 1, det er detaljer. Og her i utgangspunktet så trenger ikke jeg å legge til noen informasjon her, for her legger han til automatisk all den informasjonen som han er nødt til å ha. Han tildeler automatisk et jobbnummer. Datoen blir automatisk i dag, og den som utfører det er den som er pålogget. Så her er alt sånn som det skal være for min del. Jeg kan legge til ordrenummer, knytte det mot et prosjekt og så videre hvis jeg ønsker det. Da er det inn på blyanten å redigere. Jeg kan også legge til et intervall hvis jeg vil det, men her er vi fornøyd med å gjøre dette ad hoc, så vi legger ikke inn noen intervall. Og da er det ganske intuitivt at det da er neste steg å trykke på fortsett for å komme til sjekklisten. Og da følger vi ut sjekklisten sånn som før. Da er det trykke i boksene her for å gi den OK, og hvis noe ikke skulle være OK, så er du inn på linjen, og så fyller ut en annen status, en kommentar, og gjerne legger til et bilde. Men dette her kjenner dere kanskje til, for dette her er det samme som det har vært før. Så her skal jeg ikke gå noe nærmere i detalj. Så resten av sjekklisten her, den kan jeg jo kjapt fylle ut med denne snarveien min her på toppen. OK. Da overskriver han jo ikke den som har lagt inn som en kommentar, men han følger ut alle de tomme. Det jeg skal gjøre nå, det er at jeg tenker jeg skal prøve altså la et av disse sjekkpunktene faktisk være tomme, bare for å vise dere hvordan det ser ut når vi ikke har fullført alle stegene. Så nå trykker jeg fortsett. Så kan vi bare først se her at detaljer, altså steg 1, der har fått et grønt avhuk. Der er vi i mål med alt vi skal gjøre. Men her på sjekkliste, her er det ikke et grønt avhuk. Her står det fortsatt steg nummer 2, i tillegg til at vi har en prosent der som viser hva vi mangler. Men det er ikke alltid du ser det i farten, så kanskje jeg tenkte nå var jeg ferdig. Legg inn en kommentar helt til slutt, og så trykker jeg på fullfør. Da får jeg en advarsel. Fullfør trinnet nedenfor før du fullfører jobben. Sjekkliste. Ok. Og da ser vi her at nå ble den rød. Så det er veldig enkelt for meg å hoppe tilbake til hvor det mangler informasjon. Kan bare trykke her. Og får også den beskjeden på nytt om at det er status for noen sjekkpunkter mangler. Og da kan vi gå inn og så fikse den. Trykke fortsett og se at den ble grønn. Og da kan vi prøve å fullføre på nytt. Og da fikk vi beskjed om at jobben er fullført. Så det var den nye flowen, i mangel på bedre norsk ord, på det å gjøre en vedlikeholdsjobb. Håper det opplevdes som mer oversiktlig og mer intuitivt, det tenker jeg i hvert fall jeg. Så skal vi gå videre til neste punkt i demoen. Jostein, en ferdig OK-sjekkliste bør legge seg inn under dokumenter, slik at man kan dokumentere jobben ovenfor kunde. Ja, Jostein, det er et godt innspill.
du er sikkert klar over at det vil skje hvis du gjør det på en pliktig kontroll. Da, ved en pliktig kontroll så opprettes det to dokument. Det opprettes et kontrollkort, og så opprettes det noe som heter kontrolldetaljer, som da er hele sjekklisten i detalj. Kontrolldetaljer, altså det dokumentet som da er sjekklistedokumentet, det er per default skjult for kundene dine. Så hvis du aldri har vært inne og endret på den innstillingen, så vil ikke det dokumentet være synlig for kundene dine, men du vil alltid kunne finne fram det dokumentet. Det er bare et enkelt avhuk i innstillingen på kontoen din som gjør det dokumentet tilgjengelig for kundene dine hver gang, altså default tilgjengelig. Så det er bare en innstilling. Men hvis du nå refererer til vedlikeholdsjobb her, så er det jo sånn at vi tidligere ikke har generert noen dokument på vedlikeholdsjobb. Nå har vi jo introdusert PDF-dokument på vedlikeholdsjobb. Da er det kun en oversikt, en rapport på jobben, ikke hele sjekklisten. Så hvis det er det du refererer til, så er det ja. Det er ikke noe vi har per dags dato, hele sjekklisten som et dokument på vedlikeholdsjobber. Ok. Hvis du synes det hørtes greit ut, så går vi bare videre. Uansett så kan du ta kontakt med oss etterpå hvis du tenkte mer detaljer rundt det. For eksempel hvordan å gjøre kontrolletaljer tilgjengelig for kundene. Men da skal vi gå inn i Onyx Work, for da skal vi ta en kikk på NDT-rapporten. Og for å gjøre det som jeg viser deg nå, så må du være en administrator på kontoen din, for nå skal vi først aktivere denne nye rapporten, og det gjør vi inne på tannhjulet, og så går vi til formularer her til venstre, og så blar vi oss ned, så vil du se en rapport her som er litt grå ut, eller et formular, unnskyld, som er litt grå ut, det er NDT-rapporten. Nå skal vi aktivere den, da trykker vi bare inn på den, og så huker vi av aktiv, og trykker lagre. Så legger vi bare inn litt informasjon her. Standardansvarlig, det er jo han som er fagansvarlig i ditt firma. Standard utført av, det er jo typisk han som er pålogger og gjør jobben, så da legger vi inn pålogger bruker. Er du fornøyd med å bare kalle denne rapporten for NDT-rapport, så lar du bare beskrivelsefeltet være tomt. Men ønsker du endre navnet på han, så kan du legge det inn her i beskrivelse. Så trykker vi lagre på det. Så må vi videre inn på varianter. For da er det sånn at NDT-rapporten er et formular, og vi må lage varianter for å bestemme hva slags variant skal vi bruke når vi gjør en jobb. Og da kan du lage dine egne varianter, eller du kan hente forhåndsdefinerte varianter. Det anbefaler dere å gjøre. Trykke på den, og få inn disse forhåndsdefinerte. Da har vi lagt varianter på alle disse ulike NDT-jobbene som finnes. Og igjen, her har vi fått god hjelp fra kundene våre, som har vært snille og delt sine NDT-rapporter på disse ulike type testene, sånn at vi har klart å ta utgangspunkt i de når vi lagde våre varianter. Og så er det selvfølgelig sånn at når du ser på tvers av ulike firmaer hvordan de lager sine NDT-rapporter, så er det kanskje 20% som er likt på tvers, og resten er ulikt. Så vi har prøvd så godt vi kan å prøve å lage gode standardrapporter, men her kan dere gå inn og editere etter hvert, hvis dere ser at det her vil man gjøre det litt annerledes. Og det skal vi komme tilbake til. Aller først nå, vi har aktivert rapporten. Vi kan trykke lagre. Så la oss nå gå inn og finne et utstyr. Og ikke gjør nær meg for hva eksempel jeg bruker her. Nå bruker jeg bare et eksempel, bare for å kunne dra frem rapporten. Det er ikke sikkert en teleskoptrykk er så aktuelt eksempel på akkurat en NDT-test, men vi tar utgangspunkt i den. Og da vil vi gjøre en ny jobb, så jeg trykker på ny jobb. Så for å ta i bruk NDT-formularet, så vil vi endre formularet her fra kontrollrapport til denne NDT-rapporten. Så da går vi inn i jobbdetaljer og trykker endre. Og så går vi til formular. Og så velger vi denne her NDT-rapporten. Da får vi også spørsmål om å velge variant, for da må vi si hvilken av disse her er det vi nå skal utføre. Så tar vi da en Eddy Current testing, sånn som det. Og det var Fredrik som utførte den.
og trykker lagre. Då kan vi gå inn her på det som heter formegenskaper og fylla ut. Og då ser det sånn ut. Og her det nytt. Så her skjønner jeg at det her det litt vanskelig, kanskje med en gang å få oversikt over hva vi egentlig ser på her. Jo, vi har tre seksjoner. Fire seksjoner, så jeg bare skjuler de. Utstyrsdetaljer, test, probes, standards and conclusion. Her i equipment details så kan man gå inn da på fritekst og fylle ut alle disse her boksene her med informasjon. Og da ser dere at noen av disse boksene de fritekst. Og her igjen et eksempeldata som sikkert ikke relevant, eller som jeg vet ikke relevant. Groove og så videre, legg inn tekst. Og så det noen her hvor du har valg i tillegg til fritekst. Så på materialet så kan vi ta trykke ned her. Og har noen forhåndsdefinerte alternativ. Eller vi kunne gått inn i feltet her og skrevet. Og det samme gjelder her nede på Surface. Hvor vi kan gå inn og velge. Og her kan vi velge flere. Og sånn det videre nedover her. Det litt ulike måter å legge informasjon på. Noe i fritekst. Noen har regler om at her må det være tall i heltall, og så videre. Og så legger vi informasjon bortover her. Oppsettet her, og måten det bygd opp, det helt fleksibelt. Her kan dere lage deres egne rapporter akkurat sånn som dere vil. Og det skal jeg vise dere etterpå, for det ganske kult. Men det vi ser her nå er da dette her standard, denne standardvarianten som vi har foreslått. Og noen av informasjonen her, det da påkrevd. Nå mangler det mye informasjon her, så det ikke så aktuelt for meg å fullføre denne jobben, men dere ser her nå hvordan det å fylle ut en NDT-rapport. Og ville da fullført med å trykke arkiver. Men nå da bare for demo skyld, vi sletter den. Så hadde vi kanskje lyst til å tilpasse disse her rapportene litt. Da går vi tilbake igjen til innstillinger, til formular, og så finner vi fram denne her NDT-rapporten igjen, og så går vi inn på varianter. Nå har jeg to valg. Jeg kan gå rett inn på de eksisterende variantene og redigere de. Eller jeg kan beholde de, og så kan jeg heller opprette en kopi. Hvis vi bare vil redigere direkte, så trykker vi bare på endre. Så får vi opp litt detaljer, og så går vi inn på åpne formegenskap. Det et langt ord. Formegenskap og designer. Og da har vi altså muligheten her til å begynne å redigere. Og her det mye valg. Så her bestemmer du for eksempel teksten som skal stå her, og så bestemmer du hva slags valg kontrolløren har i forhold til hvordan han kan legge inn informasjon. Skal det være et fritekstfelt? Skal det være tall? Skal det være en dato? Eller skal det være valg? Og da du legger inn alternativene. Og skal disse alternativene være påkrevd, skal det være mulighet for å huke av flere. Her ser du, her har dere muligheten til å lage akkurat sånn som dere vil ha det på de ulike her. Og rekkefølgen, den flytter dere bare her med pilene. Så ble den nummer to, den nummer en, og hive tilbake igjen. Den her til venstre, sånn som det. Som dere skjønner, så dette her noe og bli litt kjent med. Men her gir vi dere altså muligheten til å virkelig lage rapportene akkurat sånn som dere vil selv. Så hvis dere sitter med som en kontrollør, som gjør drops-inspeksjoner, EX-kontroller og NDT, da har dere sikret deres egne rapporter i dag, som dere bruker. Da det jo nå, neste steg for dere er å finne fram den rapporten, ha den på bordet, og så rett og slett lage den her inne, sånn at det matcher akkurat sånn som dere har det i dag, i deres variant. Her det fleksibilitet, ganske kult. Så det den nye NDT-rapporten. Man har kalt den en NDT-rapport, men det kunne jo, som dere skjønner, være en fleksibel rapport som du kan bruke til alt mulig. Så
Så fremt dere bare bruker den til NDT, så kan han jo hette NDT-rapport, men så fort dere begynner å legge inn drops og X, så er det bare å gå inn her på standard og gi inn et nytt navn. Enkelt og greit. Ok, det var den nye rapporten, NDT-rapporten. Da skal vi til slutt ta en kikk på ordre og måten dokumenter i delt dokumentbibliotek kan knyttes opp mot en ordrelinje. Og da skal jeg inn på et demofirma som da en leverandør. Så skal vi først inn på innstillinger, og så skal vi gå til delt dokumentbibliotek. Det har fått en liten facelift, blitt litt mer modern, litt lettere å jobbe med. Og her inne, her laster dere opp dokument som da blir aktuelle og knyttet opp mot for eksempel da en ordre senere. Og da er det jo veldig typisk at det her ligger inne mange bruksanvisninger, men det kan også ligge inne samsvarserklæringer og sertifikat, originale for eksempel, som du ønsker å knytte til utstyr. Så her inne så har vi da eksempler, for eksempel på Øyebolt. På Øyebolt så har vi noen originalsertifikater. Og disse originalsertifikatene, for eksempel da denne her, den er knyttet opp mot dette produktet. Det vil si at når vi lager en ordre med dette produktet, så vil dette dokumentet bli synlig inne på produktet. Men det vil kun bli lagt til på de utstyret som matcher dette batchnummeret her. Og jeg skal vise dere litt mer nå hva jeg mener med det. Så la oss gå inn i ordremodulen. Så har jeg lagt en ordre her på forhånd. Har juksa litt det. Sånn, den. Og inne på denne ordren på ordrelinjer, så har jeg da lagt til det produktet. Nå skal vi selge 20 sånne øyebolter. Her sånn. 20 stykk. Og hvis vi går inn på dokumenter på den ordrelinjen, så har vi et originalsertifikat som da har matchet på alle 20. Vi har en bruksanvisning som ligger på alle 20. Men her har vi et originalsertifikat som ikke ligger på noen av disse 20 øyeboltene. Fordi det matcher kun på det batchnummeret, 9852. Så hvis jeg nå går inn på nummerering, og så sier jeg at alle disse øyeboltene, jo de har batchnummer 9852 påfør og lagre. Om vi går tilbake til ordrelinjer og dokumenter, så ligger nå dette originalsertifikatet på 20 øyebolter. Så på den måten så får vi da inn dokumenter som egentlig kun er aktuelle for noen spesifikke utstyr automatisk. Og hvis vi her nå ser at jo, vi skulle kanskje hatt et T-dokument, da kan vi nå trykke på legg til dokument og laste opp direkte herifra, ifra maskinen. Tidligere så ble vi kun henvist inn til delt dokumentbibliotek, men nå har du altså muligheten til å laste opp direkte. Og er det noen av disse dokumentene du ikke ønsker å inkludere på denne ordren? Denne her var kanskje ikke aktuelle. Da er det bare å huke av den og ekskludere. Og da er den skjult. Da blir ikke den tatt med i prosesseringen av ordren. Så kunden, han vil da se originalsertifikat og bruksanvisning på dette her utstyret her. Ok, det var en demonstrasjon av tre ganske kjekke nye funksjoner. Det var trinnene i å gjøre en vedlikeholdsjobb i WorkApp-en, og så var det denne nye NDT-rapporten. Og hvordan dokument nå mer effektivt håndteres i en ordresammenheng. Og med det så hopper jeg tilbake igjen til min PowerPoint. Og åpner for spørsmål. Ditt, Jostein, det tok vi jo fortløpende, så det er greit. Er det andre som har spørsmål, så har dere altså muligheten til å stille det spørsmålet her nå, så tar vi det i plenum, eller sende det som en privat chat. Eller så
kan dere selvfølgelig få lov til å gruble litt på all denne her funksjonaliteten og prøve litt, og så har dere sikkert spørsmål etter hvert. Ingen spørsmål, ser det ut som. Jeg håper dere synes det var mange kjekke nye ting. Dette er jo en stor release for Onyx. Det har vært en stund siden forrige release. Vi har hatt hele sommeren til å introdusere en ny funksjonalitet som vi har stått på i sommer med masse nytt. Neste release, det blir høst 2-releasen. Den er i november. Så hvis du savner noen funksjonalitet, gi oss beskjed inne i Onyx Community. Så kan det godt være at det allerede er planlagt i neste release. Jeg ser ikke noen spørsmål. Da sier jeg takk for meg. Og så ønsker jeg alle en fin dag videre. Ha det bra!